Har hørt rykter om at du hadde noe å gjøre med noen fantastiske arkeologiske funn? Den historien har ikke jeg hørt å høre. Prøv å ta en kjappe versjon. Det var arkeologiske utgravinger midt I Stavanger sentrum. Så var jeg 15 år, skulle akkurat begynne på videregående. Og så hadde jeg fått noen gamle kinesiske mynter av far min, som han hadde fått kjøpt av en sjømann. Så var det meg og to kompiser som fant bud med. Hoppe over sperringen, så plasserer vi noen mynter her og ser om det skjer noe. Så etter 3 uker så var vi på hytta her. Jeg var ute på plenen og trikste med en ball. Og så roper far min meg inn, så sier han, Per, så han må komme inn, myntene dine I fjernsynet. Så var denne myntene mine var hovedoppslag I Dagsrevyen. Jeg hadde fått en ekspert flygende fra Oslo for å tidfeste myntene. Eldste var fra år 793. Det gammelt. Og dette beviste at Norge hadde hatt kontakt med kineserne minst 200 år tidligere enn hva vi før trodde. Nei, så grusomt. Stavanger museum sendte ut telegram til alle museer og universiteter I hele verden. Gud, vet du, jeg får vondt I magen. Jeg vel den gangen far min har vært mest fan av meg, for han var Jehovas vittne, og han likte jo ikke arkeologer, hadde ikke noe tro på de, for jorda 49.000 år gammel. Hvis jeg kommer her og lærer meg noe. Så far min synes dette var kjempesjov, for jeg dreit ut arkeologene. Men han ringte da til Stavanger Aftenblad og sa at dette det bare min sønn som har gjort. Det delvis fordi at han leste I Aftenblad at de hadde planlagt nye sider til historiebøkene I grunnskolen. Ja, dette for alle. Her må vi gi beskjed. Artig arkeologihistorie av Per Inge Ernen. Det synes jeg var veldig morsomt, ja. At han gjorde det der. Jeg synes han skulle datt den enda lengre. Tenk hvis han hadde stått I historiebøkene, han kunne bladde opp, liksom. Det var veldig gøy. Skål og kjeks, takk. Skål.